Petter Reinhardsen, Jerv har nettopp tapt 2-3 mot Start. Du skårte mot din gamle klubb, men det blir 0 poeng. Fortell. Ja, vi skaper en god del. Vi spiller egentlig en grei kamp, men to av målene så slipper vi til i boks. Siste målet tar jeg på min kappe. Det er alt for dårlig. Selvfølgelig gøy å score, men at vi ikke drar hjem i dag med poeng er utrolig trist. Det var Aron Sigurdsson som kom til der helt på i sluttminuttene. Du skulle vært nærmere han? Ja, jeg skulle lukke på han, eller så skulle Simon lukke nærmere, men jeg er ganske sikker på at det er min mann. Så det er litt sånn bittersøtt å opplegge det her når du skårer og utligner til 2-2 der. Hva tenkte du da? Jeg hadde også tenkt at vi var still in the game. Vi har akkurat kommet tilbake fra 0-2, så det er alt mulig, og det er fortsatt kamp. Men ja, så går det ikke sånn til slutt da. Hva lærer man av en sånn kamp? Du er vel ikke mer enn 19-20 år? Nei, jeg er fullt 20 nå. Men, ja, man må jo holde konsentrasjonen oppe ut kampen, og så bare stå i det.